Hei, velkommen til en ny video på Bogey Boys. I dag skal vi spille de første 6 hullene på banen oppe hos meg her. Så, let's go. Det er Ovan som har designet de fleste hullene, med litt sånn konsulentarbeid av meg. Ja. Det er det bare, for å være med. Kanskje så kurva. Cirka 50 meter. Ok. Er det så kort? Ja. Ja. Sitt ned. Da står det 3. Jon. Dunk! Sander har litt sånn skøyteteam samtidig. Oi, det var alt for mye, eller? Neida! Nei, det ble veldig fint! Yes! Takk for at dere kommenterte. Takk. Der fikk dere enda en video med meg.